Doe ik geen. Doe ik geen. Ja, alles speelt aan het spel 5. Ja, daarna we spelen daar nu, bro. Ga je terug zeggen? Scrim. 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 Scrum. Hij is van mij, hoor, toen hij mij is, zeker. Ik wil weer bij iemand goed. Hopper, klaar, kom naar YouTube, van. Ja, weet je. Dat was ik. Husk de nauna. Ja, alles. General Tullius. General Tullius. Eller jag skriver lite notis. Ulrich van Stormcloak, eller vad fan han heter. Och han sitter vid senare. Ja. Leader of the Rebellion. Cool, man. You reach the end of the line. Jag tror det går rätt, eh? Varför? Jag ska ha en sån indre. Indre förelse. Indre förelse. Mungo. You're not gonna kill me. Hva tror du han skulle skjøre? Han ble bare skutt i foten. Male or female, hadde du sagt. Vi er male, vi. Det er egentlig på deg. Ja, det er egentlig på meg. Han var litt stor. Han var beefcake. Altså, legger han ikke på meg. Tar vi den, så kan vi la oss bli superhelter. Skummel fyr. Blæflæs. Det er ikke mye latter i dette livet her, ser det ut som. Hei. Ah. Ah, man. Fint vær. Meg? Nei, jeg vil ikke. Nei, please don't kill me, Mr. Butcher Man. Se opp han. Oi, hallen, der er det jo faen min drage. What do you see? I don't know, man. Å, jævla kul dag, da. Whoa! Halla. Du må ikke stå der. Hei, Gunnar. Pass på han her, Gunnar. Gunnar. What the f... Alle må ha litt Gunnar i livet sitt. Oi, oi, oi. Der er en dag rett med deg her. Fikk en liten suss. Koselig da. Tenk at hvis du gir folk en suss, så kan det være at de slutter å være slem. Hva er derfor jeg ikke prøver å gjøre noe? Yes! Come on, get some! Come on, bitch. Oi. Ja. Nice. Se på oss. Mr. Hotshots already. Du har allerede sikkert hos tidens armor. Ready to go. Vi er jo like, vi er på lag, hvis jeg skjønner. Har du penger på deg? Gi meg pengene dine. Large sack. Hva er det som skjer her, da? Like magic stuff happening. It's a kind of magic. It's some kind of magic. They call me the torture arrow. I don't know, man. Prøv på litt det for det. Ja, jeg vet, jeg vet, jeg vet. Hella, jeg har gjort det før, si. Nei, jeg har aldri spilt det før, sa jeg jo. Nei, jeg bare sier det du har gjort det før. Det var bedre. Det var kul. Kanskje vi skal ta det her nå. Bare for jeg vil se han uten klær. Så vi er Green Arrow nå. Litt. Du vet, jeg gjør dette i virkeligheten. Ja, ja. Jeg har ranet ca. 30 hus. Åh, man. Do it. Han gjorde det ikke. Let's go, Rolf. Det kaller han for noe av. Hva er inntrykket du til, da? Creepy plass, ass. Det var ikke jeg spørte om. Det er inntrykket med det til. Åh, speeders. Creepyere plass, ass. Oh my god, han kan vabbe deg. Sorry. Fann meg en bear.
er du henne? Drager, bjørner, store edderkopper. Wow. Watch where you step. Jeg har drept han. Følg med, Rolf. I fucking killed him. Følg med, Rolf. Bear claw. Jo. Jeg er keen på deg. Jeg er keen på deg. Sa du det, eller så er du keen på meg? Det kan du bestemme. Du er keen på meg. Yeah. Nei. Faen, altså. Er det mulig med deg? This guy. Come for good. Hvordan kan du si det, Rolf? Skal vi drepe han? Nei. Nei. Kan ikke drepe han bare for han er ignorant. Talk to Gerdur. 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 Jeg maser om hans søster nå. De er sikkert sammen. De er sikkert sammen. Shut your mouth. Stesøster. Stesøster. Oi, en rev. Hey, Mr. Fox. Våg deg. Våg deg, sier. Legger vekk det sværet. Hvorfor det? Ser så... Voldelig ut. Voldelig ut. I am... Violence. The violent arrow. Killer of critters. Now. I'll kill you. Ah. I will not. I'm JK-ing. JK-ing. JK Rowling! Jeg skal få damage. Jo, det er det. Men han tåler en del. Se noe, liksom. Han kan ha en del. Ah, men døde du av det? Ja. Det er ikke noe mellom ting her. Da er vi helt her igjen. Hva er det mitt? Jeg gidder ikke vente på når jeg bare går. Eller, jeg men han må også sånn 200 år om søsteren sin. Som åpenbart har en crush på. Det er jævlig weird, da, men. Jo, han. Må ikke åpne det her, han er ferdig. Watch your sisters, cause here comes violent arrow. Hvorfor har hun en sånn dialekt? Og han bare snakker ikke sånn. Carter. We have good news, bro. We're gonna get married. Du vet at du kan det, sant? Med Carter. Det skal vi i hvert fall prøve på. Vi prøver på Carter. Gå først på hun. She's our gal. Og så dreper vi henne og finner en ny kone etterpå. God blad. Hva med Hod? Er det ikke sånn hun er gift allerede? Da må vi gjøre noe med det først. Fikser vi. Stjener de blind her oppe. Hei. Jeg har ikke gjort noe. Toren har ingenting vært for oss egentlig. Men det han har vært for oss, er den hyllen der. Hva er det? Cheese. And cheese. Some good cheese. And some money. Problemet er at vi kanskje stjeler i plain sight. Nei. So, we'll be back later. Nice. You didn't see anything, you little bitch boy. Got your money. Got your money. Hod. Girder. Hod. Du har byttet ut en hod med Violent Arrow og Girder's House. Hod's gotta go. Jeg tror vi kan få ting, ja. Yeah. Gotta love that cheese, man. Vi kan ikke ta bear pup, men vi kan ta pengene i oss. Ikke det helt amazing? Amazing race. Dette må vi huske til senere, når vi skal adoptere. What the frick? Skal vi ikke ha noen barn i det her, vi? I wanna suck you off. Ja, det er så rocker med noen instrumenter. Ja, ja, ja. Camilla Valerius, hun er jo det hun skal vise seg igjen. Ja. Det skal vi gjøre, for det, han kan bli vår... Da blir han med oss i stedet for å prøve å se på henne. Hvor er han da? Hvem? Agnar? Fardal. Jeg vet ikke, han bodde jo rett her borte, jeg skjønner. Bryt oss inn da, som han er inne. Vi må ha den buen da. Den buen må vi ta. Ta buen. Å, det var kul. Hva for noe? En skullgang. Det er jævlig mye gull, eller? Troll skull. Ta den. Hva skal jeg mye? Å, kul. Du kan ha igjen på rommet ditt. Jeg har jo ikke noe hus. Det er en dag. Vi må finne han her, Fardal. Hva så er det buen? Faghorn, Longhorn. Han ligger på bordet der. Her? Andre bordet der. Her? Der, ja. Du må ta en titt på Fardal. Se om han minner noen.
Legolas liksom. Jeg har ikke snakket med Camilla nå. Har du snakket med henne? Nei, tenkte du... Fortell henne at Sven og Feindal er keen. Nei, jeg skal fortelle henne at Feindal er the shit. From Sven. I don't know, man. Får jeg ikke Legolas likevel? RIP. Hvor er du, Legolas? Jeg lagret jo heller ikke. Faen, nå får ikke vi ha det. That's what you get for falling love. Helvete, det var en syk krabbe. Veldig realistisk, han krabbe i en elv. Ferskvannskrabbe. Det finnes ikke. Kan du klatre opp her da? Det hele spillet består av bare hoppe som en galing opp. På fjellvegger. Jeg ser det, jeg ser det. Hva er det du gjør? Løfter han vekk fra min vei. Mitt åsted. Hva løfter du med? Siden du allerede holdt et sverd og en kjøl. Han har en big pipi. Det var det jeg var redd for. All of you, all of you, cut you up in tiny pieces. Skyrim er egentlig bare en slags cave simulator. Cave simulator. Ja, det er bare sånn, here's a new cave. Well, here's another cave. Jeg liker caves, jeg. Åh, kan vi spille Sniper Warrior, eller faen? I got something to say. Bom, bom. I killed this dude today, and he has apple pie for me. Da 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 da. Shut your mouth. Will do, sir. Det står jo til MT, hvorfor gjør du det da? Hvorfor trykker du inn på den da? You have just been killed by the violent arrow. Det var dritkult da. Found violent arrow strikes again. Ridding the world taking of evil. One headshot at a time. Slange, slange, delfin. Delfin. Han blir drittrykket denne reisen da. Ja. Uh-oh. Oi, helvete, jeg kom. Kom så jævlig. Hva faen er det for noe? Det er rotte, eller? Oi, helsingen, så skumle de var. Synes du hunder? Wow. Ja. Hey. Ah, bro. Faen, du ble en eller annen spennende. Ja, hvorfor skal jeg gjøre det? Gi meg den jævla kloen, du. Jeg vet at han lyger. Jeg er ganske sikker på han lyger. Now give it to me. Idiot. You fool, you never shall. Oh, trust me, det blir bare verre og verre. Hva mener du? You will see soon enough. Cannot wait, sir. Ah ja, drauger. Det er hva de er basert på. Du draugen. Norrøn mytologi. Det er du draugen. Shaka-ha. Hva skulle du tro du hadde spilt det før? Skulle du tro det? Du har jo ikke det. Nei. It's new for me. Helt nytt spill. Både for meg og deg. Hvorfor ikke alle bare pakket inn sånn som det er da? Pakket inn skikkelig neste gang de legger det ned her. Mm. Gi deg beskjed. Jeg tror du bommet så jævlig og så bare lurer bare. You sly son of a bitch. Legg deg oppi der. Legger meg oppi all greiene. Mm. Det ser ut som noe ritualet som skal skje. Ok. Og puff. Oi. Overlord. We got the stuff. Et hus her. Sikkert bare en desperat gammel dame som bor der som vil ha seg noe. Det var jo faen det. Hun ser skummel ut, ass. Det gjør det virkelig ikke på besøk, er vi det da? Hey, see you later. Hva du gjør? Save me. Save me, old man. Så du drar bort den gamle damen? Jep. Oi. Sjekk på hunden, du. Jeg visste det, hun var... Hun klarer seg jævlig greit, her. Jeg visste hun var i disguise.
I knew it. Ja, er det det? Fucking witch. Ikke lyk til meg nå. Vi bør stjele en hest. Har du kjøpt en hest? Jo, men vi bør stjele en i stedet for. Skal jeg billigere det? Ja, det er gratis. Han trenger kjerte på meg da. Blitt 400? Og så har det bare vært 100. Ha! Idiot. Ok, hva er klokken? Det er midt på natten når de er våken. Hvor legger dere? Nå er hun søsteren jeg kjenner. Nå er jeg sikkert bak deg. Thank you so much for taking care of those thieves. The Riverwood Trader was back to the way. Jeg bare prøver å stjele selv. Du kødda. Hva var det? Hei, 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 hei. Nothing. Har vi ranet den blind nå? Jeg skal ta all osten hans også. Stakkars jeg, du må jo ha noe å selge til kundene siden. Jeg føler han ikke ga oss... Han ga deg 400 gull for den gjerne. Ja, ja. Han vil ikke si jeg var shady. Sånn. Violent Arrow. The Violent Arrow. An epilogue. The epilogue. The origin story. The origin stories. Alright. Godt jobbet. Like and subscribe. Subscribe and blah blah.